Det her er kjempegøy. Må ha finne det gamle terminalbygget, eller det nyeste terminalbygget på Fornebu. Og det som er sinnssykt kult er at selv om det nå er kontorbygget resten, så har de tatt vare på underetasjen. Når man kom inn når man skulle fly, og de har tatt vare på terminalen fordi det er verneverdig. Så inne her så ser man trappene og sånn, så på mandag så skal jeg komme her når det er oppe og ta meg en titt og se. Det blir sinnssykt gøy. Så artig. Jeg visste at det var det bygget her. Se om det på den greiene. Det er... Det må ikke forandre på noe annet enn... fasaden litt. Bygget er jo veldig, veldig, så... Yes.